Velkommen til Brettspill med Tarkas. Dette en video jeg har, hvor jeg går gjennom brettspill, kortspill, forteller deg om hva de handler om, og til slutt hva jeg synes om det, eller egentlig underveis også. I dag det Castles of Mad King Ludwig. Det da et spill hvor du skal bygge store slott til en galning av en konge, som ikke brydde seg om folket sitt eller noen ting. Han skulle bare bygge fine slott og kose med de og sånt noe. Han levde ikke lenge, men i mellomtiden mens han levde, så er det opp til deg, som mesterbygger eller mesterarkitekt, å bygge det beste slottet, og så overvinne hans han priser da. Så gjør det best, og lag det sprøse slottet som kanskje ikke gir mening, men det er fint for han. Hello. Og her ser det ut på et typisk temaspill. Hvordan slottet ser ut derimot, det er helt forskjellig. Som du ser så er det tre totalt forskjellige slott. Det ene er avlangt, det ene er rundt, og det andre er høyt. Og du aner ikke hvordan det kommer til å se ut når du begynner å spille. Men å bygge slott, det er jo en ting. Og det er faktisk ganske gøy å spille her, for det er så mange forskjellige slott. Her har du sånn, hva med sånn kjeller, sånn Venus-kjeller med en foss som renner ned, og teater i din egen lille rom. Eller en bowlingbane. Altså, du kan lage akkurat det du vil, og det er helt håpløst slott. For eksempel her har du en fin dining room med en hage ved siden av, og så kommer der, og kjøkkenet er kanskje der borte. Det vet du ikke før du på en måte har spilt igjennom spillet. Og det er moro, det er det. Men noe er det litt tid med spillet. Det er ikke selve bygningen, men det er den her. Auksjonsfasen. Det er det som på en måte utgjør spillet. For hvert felt her, så skal det komme en brikke. Og prisen er jo 2, 4, 6, 8, 10, 15. Mens for 4-mannsspill, så er det litt andre priser. Og det er 1, 2 og så videre. Men dette er 3-mannsspill. Vi tar da og flipper opp et sånt kort, som viser det neste rommet. Dette er et 600 rom, det er den brikken her. Ut. Og 400 rom. Ut. Sånn. Nå er det opp til hovedarkitekten. Altså aktiv spiller til å legge disse nøyaktig hvor han vil hen. Sånn og sånn og sånn, for eksempel. Det som er veldig viktig nå å vite, det er å vite hva de andre spillerne har lyst på. For det du kjøper nemlig sist som hovedarkitekt. Og det er ganske interessant. Det vil si, hvis du har lyst til å kjøpe et bygg, et rom, som bare du har lyst på, så må du sørge for at det er dyrt, for dyrt for de andre spillere. Men ikke så dyrt for deg selv heller. For det etter alle har spill, kjøpt sin bygning, og det er din tur, så må du jo betale til banken. Så du må hele tiden sjekke ut hva som er mest sannsynlig for at noen kommer til å kjøpe. Du vil jo at de andre skal kjøpe det. Du vil ikke at de rommene de har lyst på skal være alt for dyre, for da vil de ikke kjøpe det, da får ikke du penger. Så du må se an litt situasjonen, hvor mye penger har de, hvor mye er de villige til å betale, og så må du arrangere det akkurat sånn som du håper på at det vil gå. Og det her er kjempegøy. Det er fantastisk moro å prøve å finne ut av det lille puslespillet her, og se om det går. Det er to ting som gjør spillet uforutsigbart med tanke på hvilke rom spilleren har lyst på. Det ene er dette her. Dette er hva Kong Ludwig har lyst på, spesielt i sine shot. Så han gir bonuspoeng hvis du klarer å gjøre dette. Hvis du har de fleste runde rommene, så får du poeng der. Hvis du har de fleste fullstendige rommene, så har du den. Hvis du har mest, altså største parker, så er det denne. Og da får du da poeng. Det andre, det er et bonuskort som du kan få, som er skjulte, som ingen andre vet om, som gir deg poeng hvis du oppfyller krav på de også. Så det er 2 poeng per noe, 1 poeng per noe. Så dette her, det gjør spillet veldig uforutsigbart, og du kan ikke bedømme hva andre har lyst på. Kanskje har lyst på den ene lille her, fordi de har en bonus som gir poeng på liten som ikke du vet om. Og det er litt interessant at de har vært inne her, for da kan du ikke tenke for mye på den delen her. Så når jeg kjøper en brikke, så kan jeg legge den hvor jeg vil på slottet mitt, så lenge det er inntil en annen dør, ikke overlapp på en annen bygning og så videre. Så det er jo selvfølgelig byggregler, og det er jo alle byggespill. Det du kanskje merker er at spillet ligner veldig på Suburbia med tanke på auksjonsmekanismen, men brikkene er fullstendig annerledes. Suburbia, det er et helt greit spill, synes jeg, men det er veldig tørt, og alle brikkene er like, og det er bare sånn tall og symboler som sier at ja, nå får du penger fra ditt og datt. Her har du et tema. Her er det treningsrom, du har kjøkkenrom, du har coach house, altså jeg klarer ikke å sette det rett på norsk, men det er mye mer gøy her, og det er andre former på bygninger som gjør at du får et veldig sprøtt slott. Og det er gøy. I Suburbia så har du ikke den delen der, og i Suburbia så har du heller ikke den auksjonsmekanismen som jeg fortalte dem i sted. Da kjøper du bare en brikke, og så skyves alle brikkene til høyre, et hakk blir billigere. Så dette er et helt annet spill, men det er akkurat samme følelsen, bare at jeg har det gøyere med Castles of Mad King Ludwig enn jeg har med Suburbia. Så hvis jeg skulle valgt et av de to spillene, så er det definitivt Castles of Suburbia. Castles of Mad King Ludwig, det er gitt det ordet jo.
Men detta är ett gøy spel. Det tar inte allt för en tid att spela. Jag gick prøvd med två spelare. Det har jag inte gjort, men jag prøvd med tre eller fyra. Det funkar väldigt bra. Med två så är jag lite osäker på om det kommer att funka, men jag har ingen erfarenhet med det så jag kan inte säga något, men hvis du skal spille 3 eller 4, så er det en veldig fin anbefaling. Du kan også spille solo, altså alenespill. Det er ikke anbefalt for meg i det hele tatt. Det var kjempekjedelig. Du trekker bare kort, og du manipulerer brikker, og du prøver å legge dem på en best mulig måte. Og så må du flytte brikkerne, eller trekke opp nye kort, og trekke nye brikker. Det er veldig mye arbeid for veldig lite utbytte. Og det var ingen, det var ikke interessant for meg å spille dette her solo, for det var ikke noe... det var ikke noe gøy i det hele tatt. Jeg kan ikke si noe annet enn det. Bra solospill, Mage Knight, Imperial Settlers, Friday, det er kule solospill. Ikke dette, det er alt for mye oppsett og del og dal, og det er alt for lite ut av det. Så, Castle of Magic & Ludwig, det er en fin anbefaling, det er det. Det er lett å lære seg, det ser kanskje veldig komplisert ut med alle disse formene, men det er bare brikker som ligger siden av brikker, og så skårer du de, og så er du ferdig. Kan du glemme den bygningen frem til neste våpenkjøp eller noe. Så, Castle of Magic & Ludwig, det tar gjerne halvannen time å spille. Med, kanskje to? Nei, ikke to. Halvannen time å spille med fire spillere. Det er en veldig fin lengde på spillet. Så poengene kan variere veldig da, bare så det er sagt. Noen kan få over 150 poeng, mens andre får 40 poeng i samme spill. Så bare obs på at poengsbruket kan være veldig stort av og til. Det spørs jo hva du har av bonuser, og hva du får kjøpt, og ikke sant nå. Og hvor mye penger du har. Så. Det er en del kunnskap, men det er en del ferdigheter mot det i spillet for å klare å håndtere penger på riktig. Men ikke for mye ferdigheter. Du kan ha det gøy samme hva i spillet her. Dette er et spill for alle. Takk for at du så på. Dette var da Castle of Magic & Ludwig, i tilfelle jeg ikke sa det ofte nok i videoen. Jeg håper jeg ser deg igjen i neste episode av Brettspill med Takas. Og da får vi se hvordan spillet det blir, det vet jeg ikke enda. Det kan være voksenspill, barnespill, partyspill, bla bla bla.